Ellers så er jeg enig i konklusjonen. Ja. Reido? Jeg er også enig i konklusjonen, og jeg vil også støtte en omformulering i uttalelsen som i større grad i møte går hen av klagerens bruk av 4.9. Jeg tar av meg selv helt kort. Jeg er også enig i konklusjonen, og vi har jo argumentert rundt disse avveiningene under den forrige uttalelsen, så jeg skal ikke si noe mer til det. Jeg tenker at NRKs bruk, altså måten de har lagt opp på, så det de burde gjort da, at de burde intervjuet sin egen redaktør. Altså, for det er jo helt liksom fair og god journalistikk å gjøre noe kontroversielt, og så forklare, og så bringe kritikerne av det kontroversielle til torgs, sånn som de gjorde med å intervjue hun Mette Jonne Larsen. Men hvorfor de da intervjuer VGs redaktør om de valgene som de også selv gjorde, i stedet for å intervjue sin egen redaktør, det synes jeg var litt pussig. Men det er irrelevant i forhold til den etiske bedømmelsen vi skal gjøre. Da er det Jon, og så foreslår vi sette strekk. Ja, for da kunne man foretatt en moralsk bedømmelse, men den skal vi altså ikke gjøre. Vi skal gjøre en etisk bedømmelse. Det, når det gjelder da, og jeg følger de som sier at det er noe galt med setningen på siste... Ja, vi må gjøre noe med den. Når det gjelder klagers anførsel om en eventuelt smitteeffekt, mener utvalget at det vil være uriktig av et samfunn å gjøre grep. Det må vel være mediene da, går vel an rett og slett å si her. Vi har jo enda ikke et etisk ansvar for hele samfunnet. Og for så vidt håper jeg ikke vi får det. Selv om jeg av og til har inntrykk av at mange gjerne skulle likt å ha det. Så det går vel an å rett og slett, bare rett og slett bytte ut samfunnet med mediene her. Kan jeg bare få en kort replikk på det? For vi hadde en tilsvarende på den du ikke var på. Ja. Og det, hvis vi nå som etisk utvalg sier at det ville vært uriktig, så sier vi egentlig at det hadde vært fellelsesgrunnlag hvis de hadde gjort det. Så det er litt sånn, hva er det vi egentlig... Ikke sant? Vil vi felt avisen hvis de hadde fremstilt Breivik, eller NRK da i dette tilfellet, hvis de hadde fremstilt han sånn som klager ønsket, nemlig som en usympatisk drapsmann, og ikke som en... Så bare holde tunga litt rett i munnen på sånne kontrafaktiske. Så jeg tror vi må gjøre noe med hele avsnittet. Jeg tror det. Altså, skulle du si noe? Ellers er min forslag til konklusjon er at uttalelsen står med konklusjonen, men at vi gjør om det siste avsnittet. Ja, for det med fremstille gjerningen som man har mistet er litt for å svare klager på. Hun er jo fra Kanada, og det er en litt annen tradisjon i USA og Kanada i forhold til fremstillende jentene. Så det var bare det var et svar på det. Ja. Jeg skjønner veldig godt hva du vil si, men vi bør bare forholde oss til det som er på en måte presseetisk. Mm. Og på en sånn måte at vi ikke... Jo, men det, vi kan heller ikke gjøre det slik at det oppstår et objektivitetskrav her. For det finnes heller ikke i den etikken. Så det er klart at det må være fritt framfor noen å fremstille Breivik som en usympatisk person. Ikke sant? Ok, var du ferdig, Jon, eller skulle du si noe mer? Nei, dette tror jeg det lar seg forene i en redigering etterpå. Ok, da er vi lov med den. Da har vi to redigeringsjobber på et avsnitt i begge de uttalsene. Da er det på 209... A og B, det er Bent Luther mot Dagbladet. Så da må Jon ut igjen. Da kommer vel Eva inn nå, da? Ja. Da kommer Eva inn, ja. Da er vel rett og slett Georg, da behøver ikke Georg være med, da, ikke sant? Du er ferdig, du nå. Du kommer gjerne bli, men du behøver ikke. Ja. Ja, det er godt. Vi venter på Eva. Jeg kan fylle på, ja. Thank you.
Kanskje vi skal sette opp en ting. Du kjente hva slags luft vi hadde. Ja, det var deg da. Ok. Hvem saksbehandler her? Det meg. Det deg igjen. Klagen gjelder det totale antall forsider med bilder av den massedrapssiktede Anders Behring Breivik i Dagbladet fra 23. juli til innsendt klage B 14. september 2011, det vil si 36 forsider. 27 forsider hvor Breivik er hovedoppslaget og 9 hvor bildet av ham er underordnet. Klage A omfatter færre forsider. Klage B gjelder i tillegg til forsidene spesielt bildet av Breivik i gallaantrekk 17. august, bildet er hentet fra hans såkalte manifest. Videre gjelder klagen også artikkelen fra 23. august som handler om Breiviks møte med kjendiser og hans kontakt med en modell. Klager A er en vanlig leser, mens klager B er advokat på vegne av etterlatte. Begge klagere finner den gjentatte publiseringen av Breivik på forsidene i strid med Vær varsom-plakatens punkt 4-6. Klager A kaller billedbruken hensynsløs og krenkende. Klager B skriver at forsiden er umulig å unngå og gjør det vanskelig å bevege seg utenfor døra. Det anføres også at avisen løper drapsmannens æren med å gi ham den oppmerksomhet han ønsker. Klage B mener også de konkrete sakene ikke har tilstrekkelig allmenn interesse, sett opp mot den smerten en slik artikkel påfører direkte berørte. Klager mener Dagbladet feilvurdert hensynet til allmennheten versus hensynet til pårørende. Dagbladet avviser klagene og mener det er et presseetisk blindspor å sette en mengdebegrensning på bildebruken. Dagbladet skriver at det er sakens størrelse og alvorlighetsgrad som avgjør omfanget av dekningen, og at avisen alltid prioriterer de største nyhetssakene på førstesidene. Avisen bestemte seg for å sette fokus på gjerningsmannen og gjennomgå hans ideer, manifest, kontaktnett med mer for å avdekke hans løgner. Dagbladet skriver at for avisen er bilder en like viktig del av den journalistiske dekningen som det er for TV. Det vises også til at avisen har brukt egne såkalt passive bilder, hvor siktede sitter i politiets bil på vei fra fengslingsmøtet. Dagbladet peker også på at avisen etter hvert dempet bildebruken noe. Når det gjelder de konkrete sakene, mener Dagbladet at artiklene helt klart har allmenn interesse. Pressens faglige utvalg vil innledningsvis minne om at de samme aktsomhetskrav gjelder for bilder som for tekst. Dette står omtalt i Vær varsom-plakatens punkt 4-12. I det påklagede tilfellet blir det en avveining mellom de rettigheter og forpliktelser pressen har i forhold til offentligheten, slik de står omtalt i Vær varsom-plakatens kapittel 1, opp mot hensynet til offer og pårørende, slik det omtales i punkt 4-6. Utvalget minner også om punkt 4-1, om å legge vekt på saklighet og omtanke i presentasjon. Når det gjelder klage A, mener utvalget at hendelsene 22. juli er av en slik karakter og et slikt omfang at hele samfunnet kan sies å være berørt. Samtidig vil utvalget mene at det må være forskjell på direkte berørte og andre, også i forhold til de presseetiske avveiningene. Utvalget mener Dagbladet var i sin fulle rett til å sette søkelyset på gjerningsmannen. Selv om utvalget kan forstå at den samlede medieomtalen for mange oppleves belastende, mener utvalget at det ikke er riktig å holde ham vekk fra offentligheten. Slik utvalget ser det er heller ikke dette klagers mening, da det først og fremst er det totale antallet bilder på forsidene som er innklaget. Utvalget finner det naturlig at avisen velger å omtale den største saken redaksjonen har arbeidet med på førstesiden med bilde og tekst. Heller ikke enkeltbildene kan i seg selv sies å være spesielt dramatiske eller etisk uakseptable. På de fleste bildene sitter siktede rolig i en politibil. Spørsmålet blir da om mengden bilder av Breivik på forsiden er i strid med god presseskikk ut fra hensynet til pårørende. Slik utvalget ser det, veier hensynet til berørte ekstra tungt i denne saken, fordi den er så omfattende og helt spesiell ved at så mange barn og unge er berørt. Samtidig viser utvalget til sakens alvor og omfang, og finner det derfor naturlig, ut fra det fokus avisen valgte i terrordekningen, at forsidene bar preg av dette. Utvalget merker seg at avisen var kjent med belastningen den gjentagende bildebruken påførte enkelte direkte berørte, og registrerer at Dagbladet etter hvert dempet bildebruken noe. Etter utvalgets mening bør mediene i denne helt spesielle saken vise hensyn der det er mulig å vise hensyn. Samtidig kan man ikke forvente at aviser gjemmer bort den mest prioriterte nyhetssaken fra forsiden. Når disse hensyn veies mot hverandre, finner utvalget at den påklagede bildebruken må sies å være innenfor det presseetiske akseptable. Når det gjelder klagene på to konkrete forhold, forsiden av Breivik i gallaantrekk og barbesøkssaken, mener utvalget at de er journalistisk begrunnet og inneholder av allmenn interesse. I en så alvorlig sak finner utvalget at hensynet til informasjon og offentlig samtale
må veie tungt. Dagbladet har ikke brutt god presseskikk. Og så kommer det igjen. De spørsmål klagen tar opp utgjør bare en del av de mange pressetiske problemstillinger i terrorsaken. Pressens faglige utvalg vil vurdere om man på et senere tidspunkt skal uttale seg om saken på et generelt grunnlag. Utvalget ber om at dette opplyses til omtale av saken. Yes. Vold. Vold er åpent. Eva? Ja, vi har haft mange, eller enkelte klager tidligere, som går litt generelt på dekningen av store saker, og det jo selvfølgelig fristende for en klager å få en bedømning av helheten i pressedekningen, og det jo selvfølgelig umulig for oss i PFU. Vi må jo forholde oss til konkrete publiseringer, selv om det selvfølgelig ofte skulle være fint å kunne styre den mer, den totale dekningen. Men jeg har i hvert fall lyst til å si i denne sammenhengen her at Dagbladets tilsvar er veldig imponerende godt skrevet, synes jeg. Veldig fint tilsvar, som jeg synes at berørte og pårørende og andre interesserte bør lese, fordi jeg synes det faktisk viser mye av den positive tingen, eller med, altså hvor etterrettelig pressen faktisk jobber, og det mye imponerende tankearbeid, synes jeg, og det ja, synes jeg fint, og håper at flere får med seg hvor mye pressens representanter faktisk har jobbet med denne saken og tenkt seg om, selv om man kanskje ikke får det inntrykk av alltid. Jeg har stor sans for den forklaringen som de gir rundt valg av bilder som de har brukt av gjerningsmannen. Jeg synes det godt tankearbeid bak det, at de har valgt primært å bruke bilder som han selv ikke har offentliggjort, hvor han selv poserer i galaenform og så videre, men primært har prøvd å fokusere på de bildene hvor han i politiets varetekt og dermed litt mer passiv. Og så har jeg sans for begrepet som de selv refererer til, pressen er historiens kladdebok, som jeg synes litt fint. Men jeg synes noen ganger at det går litt langt i definisjonen av sin egen samfunnsrolle. Det må jeg si. Men svakheter som jeg opplever i tilsvaret til Dagbladet, det argumentene som jeg tror også var diskutert i VG-saken tidligere, at argumenter om hva andre medier har gjort, argumenter om hva utlandske medier har gjort, som jeg synes blir ganske irrelevant i forhold til at det jo ikke samme grad av pårørende til stede i utlandet, så det jo helt andre hensyn som selvfølgelig må tas her hjemme. Så synes jeg de tar på seg litt store sko når de omtaler sin egen rolle så selvhøytidelig. De har liksom plutselig blitt etterforskningsorgan og bevisfører, og ja, de har veldig mange roller, synes jeg. Men ja, og at det noen ganger man får litt inntrykk av at enhver kritikk mot avgjørelser som avisen tar, er et hinder for åpen debatt og fri informasjonsformidling, og ja, jeg synes de går litt langt i å ta den vifte med den fri og uavhengige presseplakaten hver gang de får litt kritikk. Men som sagt, jeg synes det et veldig godt tilsvar. Og så det de to konkrete sakene som spesielt nevnt i klagen med terroristen i galaantrekk og den såkalte bar-saken. Der synes jeg kanskje argumentasjonen noe tynn i forhold til at selvfølgelig må de kunne omtale at retten har avgjort at han ikke får stille i kjole og hvitt, men det jo nettopp eksponeringen av gjerningsmannen på denne måten som grunnen for at retten ikke ønsker å gi han denne muligheten, og så gjør da Dagbladet dette ved å vise et stort bilde, så jeg synes det blir litt tynt når de argumenterer for at de selvfølgelig må få lov til å omtale det. Det tror jeg ingen uenig i. Jeg oppfatter heller kanskje ikke at klager det. Det primært den store bildebruken på forsiden. Så kan jeg være enig i at klagerne, eller jeg kan forstå at klager opplever at det blir brukt underholdningsjournalistiske grep i den bar-saken da, i forhold til at A-kjendis, megakjendis, eller hva det står, og playboy-modell og liksom halvnakne bilder. Og, altså, man kan forstå at det kan oppleves litt uverdig. Jeg kan i hvert fall forstå det. Men jeg synes
dessverre her at det egentlig bare et eksempel på noe som jeg ofte opplever med tabloidavisene, at de utgir seg for å være dårligere enn de faktisk gjennom redigering og forsider, fordi det jo veldig god journalistikk som ligger i bunnen av det meste som gjort her, og så synes jeg at forsidene og enkelte overskrifter og størrelser på ting i forhold til hverandre kan gi et litt dårligere inntrykk av pressedekningen deres enn det som faktisk tilfellet. Det synes jeg litt synd. Vi har jo snakket om dette her før, at vi jo ikke vi kan ikke gjøre oss til smaksdommere i PFU, og jeg synes at saken går egentlig ned til bildene på forsiden og omfanget, størrelsen på dem. Og det kan vi selvfølgelig mene noe om i mange tilfeller, men jeg synes ikke det riktig å rettferdiggjøre det som et etisk overtramp her, selv om jeg personlig kanskje mener at det kunne vært hensiktsmessig å ta større hensyn til størrelser på bilder, omfanget av bruken på forsiden og så videre. Det min personlige mening, men jeg mener ikke at det et etisk overtramp det Dagbladet har gjort, så jeg støtter uttalelsen. Håkon? Jeg synes det veldig interessant å se de redaksjonelle retningene VG og Dagbladet har tatt. Jeg føler at VG har brukt mye energi og krefter på å få tak i overlevende og deres historier og pårørende og deres historier, mens Dagbladet har brukt ekstremt mye energi på Anders Behring Breivik og plukke fra hverandre han på alle mulige måter. Og jeg må si, er det en avis som ikke kan bli beskyldt for å løpe drapsmannens ærend, så er det vel Dagbladet, som jeg mener har faktisk virkelig gått inn i manifestet skikkelig og gått inn i bakgrunnen sin skikkelig. Og så kan det bli for mye, og man kan mene at det blir kjedeligere journalistikk enn andre typer journalistikk, men det i hvert fall ikke noe å løpe æren for Anders Behring Breivik, det synes jeg ikke. Jeg skjønner at man kan oppleve Dagbladets massive dekning som vanskelig og tung, og men jeg litt tilbake til at dette et massedrap av historiske proporsjoner, og da må man få historisk kraftig mediedekning. Og så vil jeg gjerne gjenta at pårørende ingen ensartet gruppe. Det ikke sånn at det noen få pårørende som må få lov til å definere hva hele gruppen synes om meddekningen. Det gjelder både Dagbladet, NRK og VG. Og alle oss andre. Jeg har personlige meninger om Dagbladets journalistikk, men jeg mener ikke at det noe brudd på presseetikken, og synes uttalelsen veldig god. Jeg har ikke noen tilfølelse for det. Camilla? Ja, jeg enig med mye av det Eva sa, så jeg skal ikke gjenta det. Håkon har selvfølgelig et poeng at det ikke en ensartet gruppe. Jeg synes både når det gjaldt den saken vi hadde tidligere her med VG, og også i forhold til Dagbladet, så må vi huske at vi skal ikke ta stilling til, sånn som det ble hevdet i en av tilsvarene fra innklaget her, at det utvalget skal ta stilling til, ikke om man skal føyesette de som mener at ting skal publiseres, eller de som ikke mener at ting skal publiseres, det vi skal ta hensyn til. Er om oppslagene slik de er i samsvar med den plakaten vi skal styre etter. Så det må vi bare ha godt for oss. Jeg sa i en tidligere sak i dag at vi måtte være forsiktige med å tenke at noe skulle felles fordi det sto i et organ som hadde en stil. Det gjelder jo også da til en viss grad Dagbladet, og selv om jeg kunne ønsket meg et Dagbladet med mindre fete typer og mindre fargete bilder og alt mulig sånt, så tror jeg nok også at man må kjøpe den argumentasjonen som Dagbladet kommer med når de sier at de en avis hvor billedbruken viktig. Så det ville være å
på en måte hindre Dagbladet å kunne være Dagbladet, i hvert fall til en viss grad, hvis vi sier at jo, de kunne ha teksten på forsiden, men de kunne ikke ha bildene. Så blir det spørsmål om summen av bildene, da, og det var jo Eva også inne på, om summen av bildene blir for massivt. Vi husker jo Tønne-saken, hvor et utvalg nedsatt gjennom oss tok stilling til summen av noe. Men det ikke helt kommensurabelt, fordi det var summen av kritikk og mistanke som ble rettet mot en person. Her det i så fall Breivik som skulle vært offeret, fordi at han ble klistret opp så mange ganger. Og det jo det samme bildet som i veldig stor grad det som går igjen. Det blir nesten som en slags logo på saken, snarere enn og i hvert fall ikke noen reklame for Breivik, det jeg enig i, og der synes jeg også tilsvaret til, og begrunnelsen og refleksjonen fra Dagbladet er god. Når det gjelder disse to enkeltpoengene med uniformen, eller gallauniformen da, snippkjolen, og dette denne Playboy-modellen, så synes jeg for så vidt at det er også relevant for det er relevant og viktig informasjon, og ikke minst nå i lys av den sakkyndige rapporten som foreligger, og hvor vi alle har interesse av å reflektere over hvorvidt den virker rimelig eller ikke rimelig, så er det viktig at vi har fått et bilde av hvem denne personen Anders Behring Breivik synes å være, hva slags psykologi han er utstyrt med, for å si det sånn. Så hans selvhevdelsesbehov, koblet med hans opplagte evne til rasjonalitet, og at han faktisk aktivt har gått ut og tatt kontakt med kvinner han liker, og hvordan han kontakter dem og sånn. Jeg synes nok det er viktig for den opplyste allmennhet å kunne bli opplyst om disse tingene. Så jeg synes også at dette er en god uttalelse, og at konklusjonen nok må være riktig. Jeg tegnet meg selv. Jeg synes dette den vanskeligste av de sakene vi har i dag. Jeg synes at det helt riktig det som er sagt om at Dagbladet har gjort veldig mye bra journalistisk arbeid med å avkle gjerningsmannen, med å ha et kritisk, skarpt nyhetslys mot hvem han er, i motsetning til hva han fremstår å være. Så er det noen mer sånn smak- og behag-ting som jeg ikke, som jeg synes noen sånne små finpust, de har i den journalistikken har de av og til hentet noen sånne språkgrep og lukt- og smakgrep fra liksom mer, som mer sånn kjendisjournalistikk, sånn hvilken type drink han drakk som de kunne spart seg sett i lys av hvor alvorlig og grusom denne saken er, og hvordan så mange pårørende leser dette. Men det er noe så. Det er ikke noe etisk kritikkverdig, tror jeg. Nei, det er ikke noe sånn etisk kritikkverdig i forhold til Vær varsom-plakaten. Og så er jeg også helt enig at det er en god begrunnelse, og at fra Dagbladets side, og når du ser de reglene de satt opp da, så er alle sammen handler om hvordan Dagbladet skal oppføre seg i forhold til kildene, og at man ikke skal trykke bilder før, altså det har, men det er ingen regler om det vi diskuterer nå. Altså det er ingen formuleringer i forhold til hvordan Dagbladet skal tolke og vise omtanke overfor de som er rammet av denne katastrofen, annet enn at man skulle sikre seg at man hadde samtykke inne, og at man ikke skal intervjue de som er under 18 år. Og jeg kan ikke huske, det er mulig det har vært en slik sak før, men jeg kan ikke huske det, nemlig hvor man blir vurdert om hvor vi blir bedt om å vurdere helheten i ett mediets håndtering av en sak. Det finnes ingen overredaktør i Norge. Hver redaktør må svare for seg selv. Og når noen sier at det samlede medietrykket til slutt var ute av proporsjon i forhold til sakens alvor, og vil mene det, så er det noe vi ikke kan påpeke.
fordi at vi skal forholde oss og bedømme etikken i det enkelte mediets framferd og vurderinger, ikke sant? Men det en redaktør for alle utgaver i det enkelte medium. Det en redaktør som har brukt, satt bildet av Anders Behring Breivik på Dagbladets forside hver dag i 17 av de, jeg husker ikke nå lenger tallene, veldig mange av det samlede antall dager i den aller første perioden hvor hendelsene var nærmest og antageligvis sjokket og den traumatiske situasjonen størst. Og har vi behandlet noen lignende sak først? Før? Fordi at hvis vår problemstilling at vi skal behandle Dagbladets utgave og Dagbladets forside, forside for forside og utgave for utgave isolert sett, så jeg uten videre helt enig med konklusjonen. Men det gitt at det det vi skal? Eller det vi nå holder på å gi et etisk godkjent stempel på Dagbladets samlede forsider i denne første perioden i en vurdering av om de har om hensynet og omtaket står i forhold til nyhetsinteressen, offentlig interessen ved det de formidler. Line, og så Øyvind. Det var et veldig stort spørsmål. Jeg tror dette må handle om altså det blir helt meningsløst å si at det for mye med 27 men 24, det hadde liksom gått an, altså snakker man om en prosentsats her, det blir helt meningsløst. Og da må vi spørre, for det føler jeg den eneste paragrafen vi har å forholde oss til, det relevant? Er det relevant hver eneste gang? Og så vidt jeg kan forstå, så står der inne i Dagbladet et relativt stort oppslag om Behring Breivik, som forsvarer at han henvises til på første siden. Og så etterpå det, så tror jeg at det handler om hvor en som medium har lyst til å vinne popularitetskonkurransen. Fordi at det jo åpenbart at for noen så virker det salgsfremmende, for andre virker det salgshemmende at denne mannen som vekker så mye følelser har bildet sitt på Dagbladets første side. Men det en vurdering som finner sted et annet sted i huset, i Dagbladhuset, opplever jeg. Vi må spørre, det relevant? Og veldig mye tyder på at det relevant å ha han der. Og da synes ikke jeg at vi kan begynne å telle og si at nei, nå var det for mye. Eller du kan ikke mer enn 50% av en masse morder. Hvis han hadde drept 150 da, kunne det vært 75% av oppslagene med bilder av han. Det ble helt meningsløst for meg. Men når jeg først har ordet, så har jeg lyst allikevel å... jeg ser at det utrolig vanskelig å lage disse uttalesene, så ikke meningen å være liksom sånn superpirk. Men det ganske viktig at de sånn at vi kan føle oss bekvemme med de i tiden etter. Det siste av... Nest siste avsnittet på side 11. Hvis vi tar det nest siste, det som heter når det gjelder klage A, så tror jeg det handler om, og da må du bare bekrefte, at vi i det hele tatt lar klager A få klage. Da må det enten gjøres tydelig, eller så må vi bare si at vi lar han jo få klage, og klagen blir behandlet, og da er det ikke nødvendig å problematisere det ytterligere, eller forsvare det. Men det ikke tydelig nok at det derfor det avsnittet står der, synes jeg. Når det gjelder avsnittet etterpå, så er vi inne på sånn kontrafaktiske problematikk igjen, Camilla, ikke sant? At det ikke riktig å holde ham vekk fra offentligheten. Altså hvis det skjedde så vildt, altså hva, ja, det sånn... Så det samme problematikken som vi har hatt tidligere, så der må det enten, så jeg ville foreslå at vi bare tok det ut, jeg ser ikke hvorfor vi skal ha det avsnittet i det hele tatt, så det mitt forslag. Når det gjelder første avsnitt på side 12, så synes ikke jeg at vi skal vurdere bildene som spesielt dramatiske, dramatiske, udramatiske, eller i det hele tatt karakterisere dem. Vi sier at de er etisk. Altså, de selv sier å være etisk uakseptable.
om dette med spesielt dramatiske synes ikke jeg relevant, så det vil jeg foreslå at vi tar ut. Og så vil jeg foreslå at vi tar ut i avsnittet nær forbi setningen som begynner med samtidig viser utvalget til sakens alvor og omfang, og finner det derfor naturlig ut fra det fokus avisen valgte i terrordekningen at forsidene bærer preg av dette. Utvalget merker seg at avisen var kjent med belastningen den gjentagende billedbruken påfører enkelte direkte berørt og registrerer Dagbladet etter hvert dempet billedbruken noe. Det som jeg leste foreslår jeg at vi tar ut. Og det er fordi at det er ikke godt, det er et dårlig språk, og det er litt forvirrende. Men mest av alt så kan ikke vi konstatere at Dagbladet har dempet billedbruken av etiske årsaker eller av hensyn til de pårørende, eller at historien har forvirret litt, og at andre ting har begynt å få... Det kan ikke vi konstatere, i hvert fall ikke uten videre. Ja. Altså bare en bemerkende til den replikken. Altså for det første så var det mitt resonemang hadde ingenting med det kommersielle å gjøre. Mitt resonemang hadde om i å veie virkningen på pårørende og etterlatte. Er vår oppgave å vurdere utgave for utgave, første side for første side? Eller er også vår oppgave å vurdere totaliteten av det innklagede mediers valg? Og dere er helt rett, og det er, vi er jo vel kjent med at de pårørende reagerer forskjellig, veldig forskjellig. Men de som har reagert, det de har sagt er jo at de får aldri fred. At det er bilder av han der alltid, hele tiden. Og det blir jo, det er jo et signal om at vi egentlig tenker litt sånn, når vi legger inn den formuleringen at etter hvert dempet Dagbladet billedbruket noe. Altså hvis vår oppgave bare var å dekke hver enkelt og vurdere hver enkelt utgave, så er jo det helt irrelevant om det etter hvert dempet noe, hvis hvert enkelt utgave var innenfor presseetikkens grenser. Og at det var det eneste det skulle dreie seg om, så jeg lurer på, har sekretariatet, liksom, hvordan har dere tenkt rundt den problemstillingen? Nei, altså det er jo den totale dekningen som er på VG Dagblad, okay. Advokat, men altså den kan ikke ses uavhengig av hva som står inni. Men det er jo den totale mengden som er smertefullt, at de ikke klarer å bevege seg utenfor huset. Møte VG Dagblads forskjell med bildbrann, de vil jo bare at den skal gjemmes på innsida, bildbrann. Camilla. Nå er det min tur. Unnskyld, Øyvind. Du har snakket. Nå har jeg snakket. Beklager, Øyvind. Jeg hadde tegnet meg. Jo. For å ta det kanskje det viktigste først, jeg er enig i konklusjonen. Jeg synes imidlertid at man kanskje må gjøre noen grep uten at jeg har de helt konkret klart for meg når det gjelder teksten. Det vi er inne på her er jo selvfølgelig massiviteten i dekningen, massiviteten i... med Behring Breivik på første siden. Den er enorm. Jeg har vel knapt snakket med noen kolleger i pressemiljøet som ikke har ristet litt på hodet over Dagbladet. Nå kan de ikke slappe av snart. Nå fortsetter de dag etter dag med å kline Behring Breivik på første siden. Det er det mange reaksjoner på. Men det er ikke reaksjonene på det som kan dømme Dagbladet for brudd på presseskikk, for det har de altså ikke gjort. Men i de sakene vi har hatt om 22. juli i dette møtet i dag, så har vi selvfølgelig hele tiden også tenkt på de som er rammet hardest, de pårørende. Hvordan har de hatt det oppi alt dette? Og hvordan har de det oppi alt dette? Jeg har ikke ført noen statistikk, men jeg tror vel, må føle meg sikker på, at det er intet medium i Norge som har vist Behring Breivik så tydelig, så ofte og så stort som Dagbladet har gjort. Det er det som har plaget de pårørende aller mest, det er og offrene, det er å se denne mannen igjen. Dette har Dagbladet ignorert totalt. Så det synes jeg på en eller annen måte må vi i teksten få frem det. De har ikke brutt presseskikken, men de har tatt, slik jeg ser det, null hensyn, mye mindre hensyn til de pårørende enn noe annet medium i Norge. Men hvordan får du den resonemanget ditt til å henge sammen med den? Det er for at vi kan ikke dømme de for mengde, mener jeg. Men
Men jeg synes vi kan være kritisk i teksten på mengden. Ok. Camilla? Jeg tenker meg vel i prinsipp at vi kunne i en annen situasjon ha dømt dem på mengde, men det er litt med hva mengden er mengden av. Så jeg vil advare litt mot følgende resonemang, som er veldig besnærende, men jeg mener likevel feil, og det er, siden man ikke kan trekke en skarp grense mellom to ting, så finnes det ikke noe grense. Alle vet at man kan ikke trekke en skarp grense for når en sølepytt blir til en dam. For hver dråpe du putter opp i, så liksom, ja, var det denne dråpen som gjorde at den ble en dam, eller var det den neste dråpen? Det betyr ikke at vi ikke, de aller fleste tilfeller, er i stand til å skille mellom en sølepytt og en dam. Så det finnes yttergrenser, hvor vi er veldig sikre på hvor, hva er hva. Så i prinsippet så kunne det godt hende at vi hadde hatt en sak hvor Dagbladet hadde hatt så mange oppslag at vi hadde sagt at helheten her var faktisk veldig problematisk på tross av at hver enkelt del var grei. For meg blir det avgjørende her at Dagbladet faktisk har brukt det bildet de har brukt, og at de har brukt det samme bildet nesten hver eneste gang de har brukt det. Det samme, eller en liten variant av det. Og det gjør at jeg oppfatter ikke helheten å bli til så mange mer deler at sølepytten blir til en dam, rett og slett. Nei, ja, det er godt observert. Og da blir det for meg mer som det nesten er en vignett, en logo på saken, enn at det hver gang blir et nytt bilde. Og jeg skjønner at sånn oppleves ikke for dem som har... som opplever det som veldig vondt. Det har jeg full respekt for det. Men likevel så... Ja, men... Jeg vil ikke si at det er en nøling. Jeg føler en litt viss fortvilelse for å måtte komme til en annen konklusjon enn hva de gjør, vi som har opplevd det så vondt. Men jeg tror det holder. Jeg er rimelig sikker på at det holder. Eva? Ja, jeg synes det var veldig godt oppsummert av Camilla, det siste poenget. Det er jo ikke irrelevant hvilket bilde som settes på forsiden, så det, jeg er ikke enig i det forslaget om å eventuelt ta bort det, for jeg synes absolutt det ville vært annerledes om det bildet som gjentatte ganger var slått stort opp på forsiden, var gjerningsmannen i ladegrep, altså i mer kontroversielle, vanskelige bilder da. Så det synes jeg absolutt er relevant. Per-Ugge. Ja. Altså i en tid hvor omtrent hele Norge nå har begynt å diagnostisere Breivik, avstandsdiagnostisere særlig, så vi vet at debatten fremover også kommer til å handle veldig mye om Breivik og hans indre, så å si. Enten... den rapporten fra psykiateren blir stående, eller om den blir endret, og han fremstår, nå likevel fremstår som fullstendig gal, så tror jeg at det er viktig å understreke at, som Camilla var så vidt inne på, at Dagbladet har truffet mer enn kanskje noen andre aviser, fordi de har tatt Behring Breivik på alvor. Altså de har analysert han, konfrontert og dissekert, også hans sjeleliv. Og det tror jeg, apropos historiens kladdebok, at det blir stående som en viktig journalistisk bragd, vil jeg ikke si, men i hvert fall en viktig journalistisk innsats når man skal oppsummere hva mediene gjorde etter 22. juli. Ja, det er jeg helt enig. Men selv med den gode journalistiske innsatsen, så kunne det jo tenkes at de har på et annet av de avveiningene og valgene man gjør har trådt feil. Altså det at de har gjort det unnskylder dem ikke eventuelt for å gjøre etiske glipp eller